Always of Seeing var en ren terroraksjon. De sammenlignet teatertruppen med Røde Armé-fraksjon. Så fulgte stats- og finans- og justisminister landets konstitusjon. Basert på rykter refset de truppen for dikt og provokasjon. Trodde de stykket var virkelighet, ikke diktet i scene satt. Eller satsa de på en mørk tradisjon å gjøre kritisk kunst for hatt. Det var Lailas versjon av teaterstykket som alene fikk sette premisset. Siden huset hun bodde i tomt og forlatt dukket opp i en videokulisse. Med mektige venner, en minister til mann og manus fra et PR-byrå. Fikk hun fokuset på krokodilletårer mens øynene hennes fikk stå. Mange er visstnok for maktkritikk og elsker opprørskultur. Men tør ikke heve stemmen sin når ministre krever sensur. Truppen hadde juridisk rett mot regjering og næringsliv, men de trengte likevel støtte at noen andre tok initiativ. Fra kunst, politikk eller media, fra kritisk journalistikk. Men en siktelse fra politiet var all oppmerksomhet de fikk. Så ministeren Wara kunne trygt dra til London, se fotball i fred og ro. Mens Laila ble hjemme og lagde bomber, og da begynner akt nummer to. December tente Laila lunta i tanken på ministerens bil. Hake kors og feilstavet trussel, så det frykt og forvirring og tvil. Hun utvidet terroren i januar og satset på pyromani. Mens februar og bilbombe tog av henne enda mer sympati. Hevnlysten vokste i storting og media, og hatet fikk slippe fri. Truslene handla mot teatergruppa for en terrorepidemi. Da gikk Laila over til trusselbrev levert på Waras og Gjeddes dør. Selv om dette var en metode hun var blitt dømt og fengsla for før. Ved dommer for dokumentforfalskning, bedragerier og tyveri. Bestemte hun seg for å vende tilbake til en bombe- og brannstrategi. Og den 10. mars satte hun igjen fyr på mannens, ministerens, bil. Men da hadde PST uke med video, og det var ikke lenger noen tvil. Hun ble arrestert, og huset ble filma mer intimt enn i stykkets kulisse. Og i noen hektiske dager i mars satte virkeligheten premisset. Selv om Aftenposten tryglet sårt, ikke kall dette for politikk. Når Høyre folk utøver terror, er det tragedie og metafysikk. Truppen på sitt skjulested åpna døra forsiktig på klem. Utenfor sto det noen og venta på dem. Nå skal ministerens kone få retten, og historien skal hogges i sten. Hun støttes av First House, regjering og media, og en og annen med scenen. De har investert i at hun skal gå fri, og at det skjer rimelig fort. Og om det blir bruk for syndebukker, er forarbeidet alt gjort.